Jeg heter Miriam. Jeg jobber på Gropen Sør-Vest som mekaniker. Og denne uka så har jeg fått med meg en hjelper fra 10. klasse. Sandra! Ja, jeg er Sandra, og jeg har jobbet på Gropen Sør-Vest. Jeg er en uke nå, siste dagen i dag. Og jeg opplever kjempe mye gøy. Jeg har hatt veldig lyst til å jobbe med bilmekaniker ganske lenge. Mens dette her var noe helt annerledes enn det jeg hadde fant da, og har vært kjempe mye spennende. Nå kan jeg ganske mye allerede fra første dagen, så ja. Ja, hvem var det, du jobber med meg, ikke sant? Ja. Hvem var det som fikk deg til å få lyst til å bli bilmekaniker? Miriam. Ja. Og her er verkstedet, og her har vi allerede begynt å pynte hjul. Ja.